Da er dagens tema lean i besetningen. Vi har spurt om erfaringer fra Toyota sin bilindustri kan være nyttig i fjøset. Da er programmet for dagen først litt teori. Vi skal ikke bruke mye tid på det, men vi skal si litt om hva lean er. Så skal vi si litt om hva vi har brukt lean til i Geno. Som er litt foranledning til at vi drar det webinaret her. Vi ser at vi har veldig nytte av det i Geno, og ser at dette her bør også være interessant å bruke og i andre sammenheng. Så vi ønsker å gjøre dere nysgjerrig på dette her, og motivere dere til forbedringsarbeid. Det er egentlig hensikten med webinaret. Så da skal vi si litt om hvorfor vi mener vi skal bruke dette her ute i besetningen, og på hvilke måter vi kan bruke det, og så skal vi summere opp litt, og så blir det anledning som en Tore sa til å stille noen spørsmål på slutten av webinaret. Hva er lean? Lean, det handler om å skape merverdi med mindre innsats, kapital, plass og tid, så der er navnet. Engelsk ordet lean, som betyr slank eller mindre, altså få mest mulig ut av minst mulig innsats. På hvilken måte? Det handler om å synliggjøre, standardisere og strømlinjeforme verdiskapende aktiviteter. Lean det bygger på tanken om kontinuerlig forbedring. Altså dette her er ingen skippertaksmetode, dette her er noe som du må jobbe med kontinuerlig og ha med hele veien. Og en annen viktig ting er at lean det skaper verdi gjennom medarbeiderinvolvering. Det er altså ikke slik at dette er noe som noen sjefer beslutter, og så tråker det gjennom en organisasjon eller ut i en besetning. Dette er noe som alle skal ta del i, alle skal være med og bidra og gjennomføre de forbedringsforslagene som kommer opp. Så kort om lean i Geno. Vi har kjørt det i halvannet års tid. Hvorfor gjorde vi dette her i Geno? Altså, vi så jo at hvis vi bare sitter helt stille, så er det lønns- og kostnadsvekst rundt oss i form av økte lønninger, økte kilometergodtgjørelser og så videre, som spiser 2-4% hvert år i økte kostnader. Vi har samtidig en sterk satsing på datterbedrifter og fremtidig vekst. Det er noe som krever ansatte og kapital. Så vi trenger å frigjøre kapasitet til økt eksport og nye produkter. For eksempel produkter som da Sperm Vital, som dere helt sikkert kjenner til. I tillegg så forventer vi økt konkurranse fra utenlandske selskap. Det er som kjent ingen tollbeskyttelse på import av storfesett, så er det egentlig fritt fram for alle å hoppe inn i det markedet hvis de ser det som interessant. Det vi har gjort i Geno så langt av aktiviteter er det her. Vi har kjørt kurs. Vi har kjørt en såkalt 5S, ruskenaksjon. Jeg skal komme litt tilbake til hva det innebærer, for det er også en aktuell metode for dere ute i besetningen. Vi har kjørt en kartlegging av svinn på sæddoser ute i dunka, hvor vi fant mye interessant som vi skal ta videre. Vi har kjørt såkalt verdistrømsanalyse, altså vi har kartlagt alle stega i en verdistrøm. Og vi har da tatt for oss oksekatalogen spesielt, og prosessen med innkjøp av kalv til test og gjort forholdsvis mye forbedringer der, og tatt ut mye effekt i både tid og kroner og øre. Vi har innført det i forslagskasse. Vi har vært på bedriftsbesøk med ledergruppa og sett på hvordan andre jobber med lean. Og så har vi samordnet lean og ISO-kvalitetsarbeidet i en funksjon som jeg sitter på. I tillegg så har vi begynt å beskrive fremtidige distribusjonsløsninger på sæddoser, og så har vi tatt i bruk, nå helt nylig, tavlebruk, tavlemøter i alle avdelinger. Det er også et relevant verktøy for besetningen som vi skal si litt mer om senere i foredraget. Så det er det som vi har gjort i Geno og de erfaringene vi har gjort oss, så vi ser at dette her også er interessante verktøy ute i besetningen, i hvert fall deler av det som vi har jobbet med og det som ligger i det lean-verktøykassa. Når skal vi drive forbedringsarbeid er et spørsmål. Er det ved trussel fra banken noen tvangsaksjon, eller er det ved helt spesielle problemer med kvalitet, fruktbarhet, sykdom, ansatte som ikke kommer på jobb eller ikke fungerer, er det først da vi tar tak i det? Eller er det slik som jeg vil foreslå, at det er en aktivitet som vi skal kjøre i hverdagen?
Så vi må drive forbedringsarbeid hele tiden, og det for å oppnå bedre resultat, og vi må gjøre det i forkant før problemet blir for store og vi ikke klarer å håndtere det. Og et utsagn som det ligger mye visdom i, det at det ligger mange jordbruksoppgjør i god drift. Og vi ser jo at det veldig store forskjeller mellom de beste og de dårligste, egentlig innenfor alle typer produksjoner. Og vi blir hele tiden presset, og vi må kompensere for dyrere innsatsfaktorer ved mer effektiv drift. Hva det vi kan oppnå? Altså, jeg har plukket litt eksempler her. Vi har Lean er mye brukt i Danmark i landbruket, og de har et stort rådgivningskorps som kjører mye på Lean, så jeg har plukket et par eksempler derfra. En undersøkelse der blant de 13 beste melkeprodusentene målt på økonomi, altså dekningsbidraget, viser at det store forskjeller mellom besetninga da, i fôrplaner, i raser, kryssing og drift for øvrig. Men det en ting som de har felles. De har struktur, planer og tar opp problemstillinger på et tidlig stadie. Altså det som vi sier her, de jobber med det i hverdagen og før problemet blir uoverkommelig. Det kjennetegner alle de beste melkeprodusentene i Danmark. En annen undersøkelse jeg fant, det var fra en svinebesetning. En for å si stor besetning med mange hus, avdelinger, mye dyr. Der kjørte de analyse og gjorde om på dyreflyten og arbeidsrutiner og sparte daglig 2 timer arbeidstid. Hovedsakelig da redusert tid til forflytning, bevegelser og får en mye bedre dyreflyt i produksjonen sin. Vi ser også at Lean er mer aktuelt i besetningen nå enn for 10 år siden. Strukturutviklingen går sin gang, altså det blir større og færre besetninger. Vi har fått mange samdrifter, og det ofte flere ansatte og avløsere involvert. Dette krever at vi gjør ting likt. Det krever overføring av informasjon mellom ansatte for at alle skal være oppdatert. Det et stadig økende krav til kunnskap og opplæring, så vi får mer komplekst utstyr som ikke kan stoppe opp. Det må fungere, og det krever likehold og kompetanse for å bruke det. Eksempler på det da mjølkerobot, ventilasjonsanlegg, fullfôrvogn og så videre. Vi ser også i praksis at flere samdrifter opplever utfordringer i oppstarten når flere skal samhandle på en arbeidsplass. Altså det en ganske stor overgang å gå over fra å være din egen sjef og være en på en plass som kan og vet alt, til at det flere som skal samarbeide og dra lasset sammen. Og det krever ganske mye av rutiner og samhandling for å lykkes med det. Så litt over til aktuelle verktøy for besetningen. Vi har da plukket litt i Lean-verktøykassa. Lean består av veldig mye. Det ikke alt som like relevant ute i besetningen, men vi har gjort et lite utvalg. Det heller ikke sånn at vi forventer at dette her skal sitte veldig godt. Det er noe meningen her å gi dere en smakebit og gjøre dere nysgjerrig på å søke mer kunnskap om dette her og starte et forbedringsarbeid og ta tak i det på et senere tidspunkt. En mulig start, jeg nevnte det her med 5S som vi har kjørt i Geno på H-kontoret. Det en forkortelse. I hovedsak så går det på orden og renhold. 5S det står for sortere, systematisere, stelle, standardisere og selvdisciplin. Og jeg har plukket et eksempel her, hvordan det så ut i en vaskehall. Du ser de to bildene på høyre siden. Før og etter en 5S-gjennomgang. Så det handler om å få ting på fast plass for å rydde opp, kaste alt som ikke i bruk. Og når dette er etablert, ikke minst da at den etterleverer og følger opp det systemet som man har laget til. Så dette er ofte et bra stelle å begynne et forbedringsarbeid, altså hvor du får en umiddelbar effekt. Og typiske eksempler jo vaskehaller verste, men det også mye å hente i forhold til kontorer og felles møterommet og ha en skikkelig gjennomgang og ha faste plasser for ting som er der. Så det som kanskje mest krevende, det det siste punktet her, altså fortsette å holde det ryddig, altså være tro mot det systemet som er etablert, og ikke la det gro igjen.
annen filosofi innenfor lean, det å unngå svinn. Og det da alle typer svinn. Det en klassisk inndeling her i 8 forskjellige typer svinn. Jeg prøvde å oversette litt til hva det kan bety i utjembesetning. Altså det ting som overforedling, og da mener vi altså at en presterer en for høy kvalitet. Altså kvaliteten skal være på det nivå som riktig, og ikke for bra. Altså et eksempel på det kan være overdrevent renhold. Det har en ingenting alt for. Det skal være rent og pent, men det skal ikke være overdrevent rent. Bevegelser. Det mange som kjenner seg til at den flyger rundt og leter etter verktøy, som et eksempel. En annen ting kan være feil dyreflyt, at den bruker veldig mye tid på å flytte dyr. Å gå omveier og at det veldig arbeidskrevende. Venting. Klassisk eksempel. Vente på en PC som restarter. Det jo fullstendig bortkastet tid. Alle kjenner seg igjen i den. Overproduksjon. Altså relatert til besetning, så jo klassiker her, så hvis du produserer over kvote. Lager. Der det da kapitalkostnader som løper, og du kan også risikere å få utgått vare som går ut på dato. Feil. Det å gjøre ting oppåt. Sjuke dyr, døde dyr, også feil. Mugget til grovfôr, en annen type feil. Transport, altså halvfulle lass, utnytte kapasiteten gjennom transport, det viktig. Og så den siste, som litt mer svevende, men som også veldig viktig, og det det med å utnytte kreativitet og kompetanse. Så slipp til de ansatte, og sørg for at alle får komme med de ideer de har, og det mange som kan sitte med gode forslag i flere sammenhenger. Tavlemøter har vi innført i Geno, og vi ser også i en del besetninger at det bruk av tavler, og det et eksempel her som jeg har prøvd å konstruere. Dette her ikke noe virkelig tilfelle, men dette her altså en måte en kunne hatt en planleggingstavle på i en besetning, som en bruker for å kommunisere mellom de ansatte og for å være tydelig på de målene som en setter seg. Kaller dette for en forbedringstavle, og den kan du da dele inn egentlig 4 hovedpunkter. Igjen så dette bare et forslag, det besetningen selv som må definere hva de ønsker å ha på tavla, hva det som viktig for dem. Her finnes det ingen fasit, ingenting som feil, ingenting som riktig. Det noe som en selv må definere, og en tavle typisk i endring hele tiden, hvor det vil komme til nye måltal, komme til nye punkter, samtidig som andre vil kunne gå ut over tid. Her kan en da for eksempel ha under målstyring sentrale mål, som kan være ytelse, kalvingsintervall, svinn, hvis en klarer å måle det, kraftfôrprosent, og da kan en måte å sette det opp og være å sette målene sine med de svarte tallene, og så kan det være de oppnådde tallene, notert bak, med grønt når du har klart å oppnå målet, eller med rødt når du utenfor målet. Så det veldig synlig og visuelt om du på målet eller lite. Andre ting som ofte hensiktsmessig har med på en sånn tavle, det forbedringsforslag, altså få opp forslaget til forbedring en plass, og så håndtere dem videre derfra. Tavla også en god plass for å drive prioritering. Hva som viktig å få gjort fort, hva som kan utsettes. Så en måte å dele på kan jo være som at noe straks med en eneste gang. Noe snart, noe senere, og noe det nedprioriterer vi, så vi hopper over det. Tavla kan også være en god plass for å styre aktiviteter og planlegge for eksempel neste uke. Her har jeg tatt opp noen eksempler som kan være relevante for mange besetninger, ting som en da trenger å kjenne til og vete hva det som skjer i neste uke. Og da kan en ha møte på den tavla her, for eksempel en gang i uka, eller oftere ut fra behov. Og da det noen anbefalinger til hvordan en skal gjennomføre et tavlemøte. Så det som viktig at det ikke nytteverdi for besetningen. Hva som viktig? Hvilke måltal for eksempel det som relevante for oss? Og hvilke problemer har vi? Og ikke minst, hva det vi kan gjøre noe med? Det ingen vits å ha måltal her som en ikke rår noe med. Altså, sette opp valutakurser for eksempel ville være meningsløst med sånn tavle her. Men her må vi nære ting som angår det, som vi kan gjøre noe med.
enkelt. Og bruk for eksempel rapporter fra Tine eller Nordtura for å finne de tallene som du trenger. Start med få element. Legg til endre tavla senere når det hensiktsmessig. Så en annen viktig ting med tavlemøter, det at alle skal stå. Det ikke lov å sitte under et tavlemøte. Da drar du ut. Dette her skal gå fort. Det skal være effektivt. Det skal ta maks 15 minutter. Og etabler faste møtetidspunkt som alle kjenner til og det møteplikt på tavlemøter. En tavle behøver ikke være veldig avansert. Kan gjøres også enkelt som dette her. Altså at en bruker en dør og lapper. Hva det som bra? Hva det som fungerer? Og hva det som ikke bra? Hva det vi må gjøre noe med? Her står det da definert på hver enkelt lapp, og en kan ta det her videre og sette på ansvar og tidsfrister på de lappene. Så det er ingenting her som skal stoppe med at ting vanskelig å etablere i form av dyre tavler og vanskelig dataprogram og så videre. Dette her kan ta i bruk egentlig umiddelbart. En annen sak som kan være nyttig, det arbeidsbeskrivelser, instrukser, eller hva en måtte velge å kalle det. Tine-systemet har snuset på noe som de kaller for piffer, altså praksis i fjøset, som jeg skal vise et eksempel på. Det rett og slett å beskrive rett framgangsmåte. Sikre lik framgangsmøte ved avløsning og flere medarbeidere. Hindre unødvendig driftsstans, feil bruk og manglende vedlikehold. Du kan tenke at du har en liste hvor du lister opp til sentrale telefonnummer, altså til service, foreleverandør, veterinær og så videre, slik at det lett å finne. En sånn PIF, praksis i fjøset. Dette jo veldig flott utarbeidet med bilder og forklaringer og noe som etter hvert produsenter antageligvis får tilgang til gjennom Tine-systemet. Det en måte å gjøre det på. Her det da laget en i forbindelse med kalving. Og en beskrivelse av hele den prosessen, hva en skal gjøre og hva en skal passe på. Illustrert med figurer. Dette da forholdsvis avansert. Her det da noe som laget på vegne av mange, som mange kan bruke. Men kan jo lage ting selv. Så dette her et eksempel på en arbeidsbeskrivelse fra en korntørke som sier enkelt med ord hva du skal gjøre og hva du ikke skal gjøre for å sikre at dette her blir gjort på en skikkelig måte og du unngår å kjøre utstyr i filler på grunn av feil bruk. Og gjerne bruke bilder som illustrasjon. Anting kan være en sånn sjekkliste, altså hvis det ting som skal gjøres for eksempel daglig eller ukentlig, så kan det være greit å ha en plass hvor du kvitterer for det, for å sikre at det gjort, og sikre kommunikasjon rundt at det gjort. Hvis det kommer en ny mann på jobb etter helgen og lurer på om de har gjort det de skulle i helgen, så kan du gå og se på sjekklista at det i orden, så at han slipper å ta tak i det første han gjør. Sikre rådrifta på en veldig enkel måte. Ja, da vi på oppsummeringen. Litt sånn fort. Jeg ser det at bruk av lean-verktøy interessant, også på gårds- og besetningsnivå. Men det som sagt ingen quick fix. Dette noe som krever en kultur for forbedring og et kontinuerlig fokus for å lykkes. Et startpunkt det kan være en sånn 5S-rusken aksjon. Rydde og fjerne alt som ikke brukes eller ikke virker. Etablere merking og faste plasser. Tavler, tavlemøter, det vil gi oversikt og fokus. Det nok et størst potensial for bruk av lean ved kompliserte arbeidsprosesser og mange involverte ansatte parter, men det elementer som nyttig egentlig for alle. Et tips det kan være å bruke rådgivere i prosessen, for eksempel Tine eller Nordtura rådgiver. I Norge så har vi ikke kommet så langt som i andre land i forhold til utdannelse og bruk av lean i rådgiverprosessen, men det ting som etter hvert vil komme, og disse folk her sitter jo på veldig mye fagkompetanse som relevant i mye forbedringsarbeid, om du kaller det lean eller om du kaller det andre saker. Så jeg oppfordrer ikke å bruke rådgiverne deres i forbedringsprosesser.
så vil det sikkert komme mer som vi kaller lean og gjennom de systemene over tid. Hvis dette her fungerte slik at det ble mer nysgjerrig på hva lean er og ønsker å studere dette litt videre, så det en bok som jeg kan anbefale. Den på dansk, men det lett å lese likevel. Det en bok om lean i kveldbruket, som du kan bestille på nettet. Adressen står der. Så vil jeg oppfordre deg til å melde deg på Storfe 2013. Der det også et foredrag som går på målstyrt driftsledelse og lean i kveldbruket, som absolutt er interessant. Så da tror jeg vi stopper selve webinar-foredraget, og så ser vi om det har kommet inn noen spørsmål. Ja, det har det ikke gjort mens du har pratet, Sverre, men vi gir jo nå litt tid eller deltagere til å skrive inn noen spørsmål eller kommentarer eller tilbakemeldinger i forhold til det som en Sverre nå har pratet om. Så gjentar jeg også det at det gjort opptak på foredraget, så må det bli lagt ut på gno.no. Det skal være enkelt å finne der, som kan avspilles til etterkant og deles med andre hvis det ønske om det. Vi tør prate litt her mens vi venter og ser om det noen som har noe på hjertet. Gir en linom, så skal vi jo ikke bruke alt for mye tid på det. Vi skal jo videre i dagen, de fleste av oss. Vent da, jeg har ikke koblet deg inn. Du blir tegn, og så har du... Der mikrofonen, ja. For all del, selv om det ikke kommer inn spørsmål her, så er det mulig å ta kontakt i ettertid hvis det ting rundt dette her som man vil diskutere. Og jeg ser jo en opplagt sak som vi må diskutere i hele landbruket her. Det jo hvordan vi samarbeider om lean hvis vi skal rulle dette her ut på rådgiversiden, sånn at vi nå sitter og bygger opp dette her vær for oss rundt omkring. At dette her noe som vi har felles allmenn nytte av. Så det noe som vi kommer til å ta tak i. Men så håper jeg at dette var en liten vekker i forhold til hva som ligger her av muligheter, og at det har gitt inspirasjon til å ta tak i ting og begynne å jobbe litt mer systematisk med forbedringsarbeid. Det til ens eget beste, og det er ganske mye en kan oppnå med lite innsats. Da det ingen nye spørsmål, Tore? Nei. Det ser ikke ut at det noen som har noen spørsmål eller kommentarer til det her, så da det ingen grunn til at vi skal bruke mer her til nå. Så da vil jeg bare takke for oppmerksomheten fra de som har deltatt. Og ønsker alle en fortsatt god dag. Ha det bra.